Deres kongelige høyheter, kronprins Håkon Magnus, kronprinsesse Mette Marit, prinsesse Ingrid Alexandra og prins Sverre Magnus, ordfører Lene Kondradi og alle tilstedeværende, gratulerer med dagen. Aller først har jeg gleden av å introdusere noen som feirer denne dagen litt ekstra, siden de har bursdag i dag og en som hadde i går. Det er våre to blomsterbarn som skal overrekke blomster til kronprinsparet. Kristian Båstad Stokke fra Vardåsen skole og Veronica Bjellas fra Hofstad skole. Vær så god. Og begge går i andre klasse. Og Veronica, hun har foreldre fra Polen, så hun har på seg en drakt fra det sørlige Polen. Er dagen hvor vi skal kjenne i hele kroppen at vi lever i et demokrati og hører til i det norske fellesskapet. Noen år er det slik, kanskje, at vi føler at vi trenger 17. mai litt mer enn andre år. 2017, som er 203 år etter 1814, tror jeg er et slikt år. Vi føler litt om dagen at sterke ledere rundt om i verden stadig utfordrer demokratiske verdier. Vårt eget verdigrundlag, og noe sågar kanskje et litt sunt menneskesyn, kan oppleves å være under press. Derfor skal vi markere 17. mai litt ekstra i år. I dag så kan du kjenne på at du hører til i et land hvor demokrati, likeverd og åpenhet, det står beinstøtt. Du kan kjenne på at grunnloven, den slår ettertrykkelig fast at makt skal deles, at enkeltmennesker skal kunne si det de vil, at du kan like hvem du vil, og at du kan ha den troen du vil. Og disse verdiene, de skal vi alltid ha. Det er vår grunnlov. Men la oss også huske på at disse verdiene ikke er noe særegent norske, men de er de globale menneskerettighetene. Og det som fremstår som kaos og uro i andre deler av verden, er ofte kamper om disse verdiene. Jeg tror, og er ganske sikker på, at det fredelige norske demokratiet som vi nå har utviklet over en 100-200 års tid, det er til inspirasjon og håp for de mange som lever i land som er i en slik håpløs situasjon. Selv så må vi minne oss om at vi må aldri tro at de kamper for frihet og likeverd som er vunnet en gang for alle. De må vinnes igjen og igjen. No man is an island, sa poeten John Donne på 1600-tallet. Det er lett å glemme at skal demokratiet fungere, så må innbyggerne føle at de hører sammen og har noe til felles. Jeg tror vi trenger 17. mai litt ekstra i år også, fordi endringer i Europa, men også at innvandringen de siste årene utfordrer for mange følelsene å høre sammen. Og la oss derfor bruke dagen i dag til å gi de vi møter en følelse av å høre til i det norske fellesskapet. Vi har ikke en felles etnisitet i dette landet, men vi har en felles grunnlov. Også lokalt, i Asker, og i for så vidt andre kommuner rundt om i Norge, så blir man utfordret på hvor man hører til, og hvem man har noe til felles med.
Vi I Asker I gang med en sammenslåing med Røyken og Hurum kommuner. Spørsmålet vil vi klare å bygge en felles tilhørighet og et levende lokaldemokrati for alle I Nye Asker? Vi politikere, vi diskuterer nå med politikere fra de andre kommunene hvordan vi skal få til det, og vi har litt ulike innfallsvinkler. Dette vil ikke komme av seg selv, men jeg optimistisk. Men vi må også huske på at dette må vi skape sammen, og vi kan ikke ta det for gitt. Noe som I alle fall vil binde oss sammen I Nye Asker, det Skaugum. Vi stolte av vår kronprinsfamilie her I Asker. Jeg utrolig glad for at vi kan gå her forbi hver 17. mai. Vi også mektig imponert I år av kongeparet, som I sitt 80. År viser et engasjement og en åpenhet som det står respekt av. De forbilder vi trenger, og som vi ser opp til I en litt kaotisk verden I 2017. Før toget nå beveger seg ned mot Asker sentrum og torget, vil jeg takke kronprinsfamilien for det dere står for, og invitere alle med I et 3 ganger hurra for vår kronprinsfamilie og 17. mai. Hipp, hipp! Hurra! Hurra! Hurra!